Som ett element, og da er det også et element for flygeledere og lufttrafikktjenesten å forholde seg til. Man kan lande informasjon, man kan ta av informasjon, og fordelen der er at man kommer fortere i luften med flere fly samtidig. Da går det inn i en barrel-roll. Utfordringen med den er at man kommer så høyt opp på toppen at man ikke ender opp i en stup på slutten. Og hør den lyden på sidelinja! Er det sånn? Og dette jagerflyet her, det er vel faktisk nesten helt ukjent utenfor Sverige og utenfor Skandinavia. Det ble bygget ekstremt mange av de på 1950-tallet. De har vært i strid i Afrika. Svenske flyvåpnene fløy Skandinavia. Og det er det man skal gjøre på en flyshow. Man skal treffe seg litt, vise seg fram. Skal du ha det en enkel jobb? Jo, det er alltid et grunntema når det gjelder bygging av nye fly, men det er ikke alltid så enkelt. Du har en kombinasjon av ny teknologi som skal fase seg. Du har et ganske stort spørsmål. Det er et flott formasjonsplass fra høyre mot venstre. Så har vi da Morten Andreasen og Lars Gagnum. Det er vanskeligere å være en jagerflyger i dag enn det var før i tiden. Low pass, harbord. Dette er ganske verdifulle fly, også harbord. Det er ikke sånn du får på 100.000 kroner lenger. Nei, flyene er dyre. Jeg kan ikke prislappen i hodet, men det kommer jo også igjen på hvor god stand den er. Er den restaurert? Er den gammel? Har den stått på lager, holdt det på å si mange år, eller eneste i hangaren? Og ikke minst, hvor mye må du ut med å få en luftdykt igjen? Så summen av den prisen blir nok totalt, altså det du må ut med totalt. Swedish Air Force Historical Flight. Også som en veldig verdig representant for flere svenske flyindustri. Er du så en del av disse tegningene og teknologien og regnemåtene? Det er da sammen med Sverige, og gjorde det at de kunne sette datidens mest moderne vinger på dette flyet her. Det russiske flyet. Jeg tenker at hver gang vi ser dette flyet her, så kan det bli det siste. Da vet vi aldri hvor lenge en sånn ting varer.
Norge så kreves det litt mer spesial trening, men I utgangspunktet så det noe som enhver FCS-pilot vil kunne gjøre. Så det straks 40 år gamle. Som et F-16 kan fly. Ja, den laveste landingshastigheten det 133 knop. Et fly kan holde seg I luften saktere, det kan holde seg helt ned til en angrepsvinkel på 25 grader. Og da setter datamaskinen inn og ser det at det så langt og ikke lenger. Vanlig flyvinge, da steller vi 18 grader, og så salter vi 7 grader til opp til 25 grader. Og hun hadde jo tilnavnet Bitching Betty til å begynne med, men så ble det litt mer politisk korrekt, så ble det complaining klar etter hvert. Med fulle tanker selvfølgelig, og jeg vil nok si at han hadde fløyet opp den.